Hei, jeg heter Julie Bjørnstad, og i sommer har jeg jobbet som sommervikar på Tigergården på Ensjøtorg P2. Jeg studerer på NTNU i Trondheim, og jeg går bygg og anlegg med retning prosjektledelse som hovedprofil. Vi er nå på Tigergården. Det er et stort boligprosjekt med over 160 enheter. Og det er også klassifisert som et Dream-prosjekt, som gjør det litt ekstra utfordrende og spennende. Jeg ønsket å ha sommerjobb på en av Skanskas prosjekter, fordi de er en av de ledende entreprenørene. Og jeg ser på det som et firma med utrolig mange spennende muligheter og kule prosjekter. Arbeidsoppgavene jeg har hatt i sommer har vært veldig varierende. Man får følge med på ulike produksjonsdeler og prosjektering. En del jeg har holdt på med er blant annet økonomioppfølging av betong, og en del mengding av tømmer for sånn forarbeid. Det jeg synes har vært mest lærerikt denne sommeren er å se utfordringen mellom prosjektering og produksjon, samhandlingen mellom der, som er så utrolig viktig når man prosjekterer noe så tett opp til faktisk bygging. Jeg vil anbefale andre studenter til å søke sommerjobb i Skanska, fordi det er en utrolig bra mulighet til å få teste teorien i praksis. Du får stort ansvar hvis du ønsker det, og mange spennende varierende arbeidsoppgaver.